Ja. Jorda. Ja. Du ble tretaget av en random. Bare... Hva? Jeg vet det, hæ? Åja, oh, ja, men du klarte å vinne kampen da. Ja, ok. Vi tretaget han tilbake. Ja, men det er jo bra. Så det gikk jo greit, men... jeg skjønte ikke hva som skjedde. Ja. Har du spilt mot Grey eller Flames? Spilt mot Grey... litt nervøs. Håper han... Tom. Ja. Nei, jeg har møtt han alt for mange ganger, og vi lå litt, vi har rett og slett møtt alt for likt. Ja, jeg tror. Siste gang jeg slo han, da brukte jeg... Jeg brukte ikke, faktisk. Og rett nå, jeg er usikker på hvem jeg bruker. Ja, hva skjedde med Mario? Ja, jo. Og Little Mac. Ja, nei, kanskje jeg begynte jo med Little Mac. Ja, du... Og det er sånn... Ja, det er rett og slett problemet, bare det at en gang vi tatt, så er jeg tatt. Men så er det det at når... Ja, det er jo det som er så fint med Little Mac da, at når du får ikke ha det, så har du det. Det er jo sånn at 80%, da smekker de rett ut, så er det ikke. Ja, jeg vet. Og altså, selv om det er... ...kall å være enkelt på Elgarde Mac, så kommer man tilbake, føler jeg, 9 av 10 ganger. Tenk du for lavt. Vi alltid tror. Jeg husker på NTN så spilte Mega Mumphy 2v2 da. Ja. Som en sånn ekstra kamp mot de som hadde allerede vunnet 2v2-turneringen. Og da siden vi hadde friendly fire på, tok jeg og recoveret han med min opp på B. Han kom ikke tilbake når jeg døde. Ja, det er det neste. Da sparte vi stokk på det, jeg tok et liv fra han igjen, og så tok vi ut resten. Ja, men jeg føler at på en måte på grunn av at alle angrepene som spenner deg langt unna, har alltid akkurat i vinkeren en stå oppover. Ja. Så som litt merke, så bare... han, og så bare dobbelt. Ja, det gjør faktisk. Selv om det er lett å impe, så... Det eneste man husker er bare å følge med på om man faktisk kontra når du kan takke han. Ja. Eller enda bedre. Takke han på feil side når han kontra. Så er han død uansett. Det har skjedd så mange ganger med meg at det blir nesten for lett på å spy. Nei, hver gang jeg har spilt mot Grey, så føler jeg alltid at jeg har fordelen i... Og så får han inn en spil, og så dør jeg med. Jeg kjenner alt for godt i den. Eller spesielt når jeg mener jeg spilte Mario mot Grey i siste gang da. Da var det snakk om bare at hver gang jeg skulle kombo han, opp igjen, hver gang. Jeg kommer inn instantly. Ja, det er som Luigi Nairn, ikke sant? Bare plutselig inn i your face. Eller så har du faktisk den aller kjappeste move som jeg tror jeg spiller. Det er vel Duck Hunt sin bombe. Er det? Ja, og trykker du B når du uansett kastet tekst som kommer mot deg eller hvor du blir hittet. Du får den ut som blir begge til å sprenge. Det er det som gøy å se på. Det er sånn hver gang hvis du er i en krisesituasjon og ikke får min prosent, så trykker du B. Så får du en liten spacing. Ja, nei, det er jo... Der kommer. Bare si at ingen er god... Kunt er kanskje litt kjent. Ja. Har ikke du spilt mot en døken før, så er du ganske ille ute. De der hitboxene er jo helt forskjellige fra alt annet. Ja, ikke sant, så... Kan ikke noen ha kommet til noe engang? Aner ikke hvordan skal de ha, jeg vet ikke hva... Jeg føler i hvert fall at som ofte, så bare de gjør du vekk på folk. For det er sånn, da får du i hvert fall... Og hvis de kommer etter deg med noe, så får du som ofte sin air-dodge før du kan ha noe å holde igjen. Vi fikk igjen på lesen, ikke? Ja, det er akkurat den. Spesielt mot den lyd... Ja, tror han. Så er det liksom... Hvis du diar fra han, så er det 2 forward-blir. Hvis du diar bakover, så er det back-air. Ja. Eller hvis du kan spille safe, så tar du den opp her, så den treffer liksom overalt. I hvert fall det er ikke sånn jeg pleier å ta det med Marvin hele tiden. Sånn, for den gjør mest damage, eller så tar jeg down hvis du skal prøve komboen videre igjen. Nei, Flames ligger ganske dårlig her nå. Ja. Da er det jo skikkelig å ha målt opp. Okay. Ja, må ikke. Nei, må ikke. Men det, for den der... Teleporten er vel 100... Ja, eller oppsmashen, den ligger på 110, tror jeg. Ja, hvis du får tipperen, så er den jo... Ja. Men så har du selvfølgelig det, hvis du klarer å få dem opp i luften og treffe dem inn oppi. Da kan du drepe dem sikkert på 70. Det er liksom... Hvor ofte skjer det? Ja. Det er akkurat den, ja. Hvor ofte skjer det? Det er ikke hjelp mot en som Mark, som bare kontra driten av deg. Nei. Ja, nå er jeg kik her. What? Ja, kik døra. Jeg fikk jo... Nå er du. Ja, 160.
Jeg skjønner ikke hvorfor han klarte faktisk å drepe han i sted på 140 minutter. Ja, han hadde rage. Han var selv på 100. Åh, han hadde rage, ja. Derfor. Jeg føler meg litt for lite av og til. Åh, faen. Jeg vet at han felger. Jeg må bare skrive inn scoren. Da får du med en ut i grader. Og tydeligvis samme karakterene, og jeg... Battlefield. Eller, hva spilte de nettopp på? Battlefield? Ja. Det var det, ja. Ok. Jeg har følt at det er liksom de baner jeg spiller mot Grey selv på. Aldri pleier det å være noe annet. Jeg skjønner, jeg begynner å lure på hvis jeg spiller mot den, og faktisk velger en av de baner jeg hater selv, som Halberd og jeg... Castle Cheese, de dritene der. Ja, da kan jo Mars ta deg raskere opp med Arktron da, når det er... Ja. Ok, Dreamland. Men jeg vil være ganske høy, skjønner jeg. Jeg ønsker å kjenne Flames Master den første stokken da. Hvis denne kampen er like jævn eller mindre jævn, så har jeg vunnet med en gang. Nei, jeg tror kanskje Town City burde være en bra marsjpå. Hvor må? Ja, fordi den har ikke lang sånn spørsmål. Da får du inn en tidlig tid. Da er det... Ja, det er det. Wow. Den kommer der, så er ikke jeg. Jeg føler at kikken er litt for lite aggressiv, egentlig. Ja, må utnytte amazing frame-dataen. Jeg har betatt den her før. Det er virkelig ekkelt å få en shieldbreaker. Ja. Hvis jeg fikk, du har 50%, så tipper jeg deg til døde likevel. Ja. Det er litt nærmere... Death limit. Ja. Oi. Hvordan tipper du? Nei, det er bare generelt Marf. Ja. Og... Han er perfect pivot da. Yes. Han er veldig dumt egentlig bare. Nei. Det er litt for mye rulling, det kan bli veldig ille. Ja. For det er sånn, for hvis du spiller mot folk som har lært seg de der, de der åpne framesene i rullingen, så er du fucked. Ja. Ja, er det jo bare å lade smash-angrep andre veien. Ja. Jeg har han av Memphis som jeg har kompis med. Ja. Ofte, så er det sånn hver gang jeg skal rulle. Han spiller jo Gendorf. Ja. Uansett, eller han spiller Link og Gendorf. Å nei. Ja. Det var... Det er stokk, ja. Ja, ja, men det var jo GG. Du ser gutten her fornøyen. Ja, jeg, det var dumt om alt, men jeg fikk hørt at han ikke var i toppform. Ja, kjært. Jeg har hørt han skal være rusten. Det der så ikke rusten til. Det begynner å bli skummelt å møte han selv. Heldigvis, jeg tror ikke jeg... Å nei, faen. Jeg kommer til å møte enten Mum. Hvis jeg står foran, så møter jeg ikke 2040. Så jeg ligger jo ganske fucked i listen min selv, da. Ja, det er 2040, som kommer til å gå videre, det vet jeg. Ja. Og jeg tror, er det det at jeg kan... Jeg vet ikke helt for Derping Goose, men... Men vinner over Mighty. Det kan han, ja. Ja, og... Og men faktisk peiler hvordan vi ligger an nå. Akkurat nå, så faktisk ikke min, så jeg pleier random og allting. Ja. Håper på det at motstanderen min ikke kan spille mot karakteren min.